Hallo, og velkommen tilbake til en ny video. Og i dagens video skal vi stå på ski. Dere lurer kanskje på om dette er de eneste ullklærne jeg har. Ja, det er kanskje det. Neida, det er det ikke. Her er jeg ikke så nøye å fortelle serien. I hvert fall, i dagens video så skal vi stå på ski. Jeg skal nå gå ned i kjelleren og kle på meg. Og fære en til Sigurd. Dere har sett han før, han har vært med i tidligere vlogs. Vi skal fære til hoppbakken her på Mo, som er på Båsmo. Og skal vi se om vi får lage noen kule ting der. Og ja, mulig få det hoppa i hoppbakken. For det er i hvert fall mitt mål med dagens video. Det er å hoppe i hoppbakken med twintip-ski. Som dere ser ute, så er det ikke veldig masse snø. I det siste så har det regnet veldig mye her på snø. I det siste har det regnet veldig mye her på Mo. Og det har vært ganske mildt. Så det meste av snøen er funnet bort. Men jeg har trua på at dette kommer til å bli kult. Så det er egentlig bare å henge med videre i videoen. Og så får vi se hva vi klarer å gjøre. Forresten, big shoutout til Sink. Sjekk den ut, dere også. Boom! Som dere ser, får vi en ny jakka. Ganske slåka på den. Det er en Oakley-jakka. Den er bestilt på eBay. Litt sånn gammel Oakley-jakka. Nå er det bare kommet seg av gårde. Sikkert vent. Sikkert vent der en stund også. Jeg er så treg. Så. Hiv timene i bilen, fær, hent Sigurd, boom, boom, boom. Klar for å shred. Nå begynte det å regne litt, ser jeg, men det får bare være. Vi klarer oss nå. Det er lenge siden jeg har stått med Sigurd, så jeg glemmer veldig mye. Yes, da er jeg og han Sigurd kommet oss frem, og vi er nå i hoppbakken. En stor hoppbakke, en litt mindre, og de to minste. Så det jeg og han Sigurd tenker å gjøre nå, det er å hente fart oppi fra her en plass, bygge noe hopp her. Vi står oppe en sånn høy kul nå, så skal vi prøve å lage noe hopp her, og lande de der, og så er det jo å ta og sjekke stor hoppbakken etterpå og få se om man får hoppa litt. Er du gira, Sigurd? I'm so fucking excited. Som dere så, så var det alt for dårlig fart. Snøen er litt sånn veldig påskesny, så vanskelig å få fart. Fikk ikke i nærheten av fart å komme opp på kuren der. Men Sigurd skal nå prøve å ha fart, og så får vi se hvordan det blir. For du følte du hadde boost, men så var det ikke jeg. Jeg følte det gikk jævlig fort. Ja. Og så kom jeg jo ikke over her engang. Nei. Og så var det bare stopp. Ja. Der oppe i hvert fall. Ja. Ja. Ok, som dere har sett nå, så
sliter vi litt med farta. Både jeg og Sigurd sklei akkurat her. Sigurd skulle prøve å hente fart nå uten å hoppe på det hoppet vi prøvde først, bare for at det skulle se litt kulere ut. Men nå skal vi prøve uten noe. Men det vi bestemte oss for først, det var å gå opp til store hoppbakken og se om den mulig å hoppe i. For jeg har veldig lyst til å bare prøve å hoppe der, bare for å ha det gjort. Den er ganske stor, men jeg tror det blir å gå bra. Ok, er du klar, Sigurd? Dra opp! Ok, det ser ut som om det er bedre fart. Litt vind. Ja! Ja! Endelig litt fart, hvertfall. Vi nærmer oss. Det eneste som er, det er at det er så slitsomt å gå opp og ned her, for det er ganske langt. Det ser kanskje ikke så langt ut, men det er ganske langt. Det er litt tungt, Sigurd. Det er litt tungt å gå opp og ned. Nei, på ingen måte. Jeg synes heller ikke det er litt tungt å gå opp her. Du skal slutte å klage. Ja, vet du hva? Det er bare å legge ned deg, YouTube. Stå på film. Nei, men ja. Jeg tenker, tar oss en tur opp i stor hoppbakken. Kommer ned hit igjen, får noen shots. Og så har vi hatt en fin dag. Og der oppe i hoppbakken. Ganske lang landing. Mitt mål er i hvert fall å komme seg over hoppkanten. Hva du sier, det ser vanskelig ut. Faen, dette blir jo gå så jævlig bra, Jon Emil. Faen, se nydelig innrun. Se på kulen. Kom igjen, vis deg, Sig. Oi! Det var en prank? Ja! Det var ikke det at jeg skulle fraskrive med alt ansvaret. Sig, kan ikke du ta oss gjennom en preview? Bare sånn, hvor det er mulighet til å ta fart fra? Altså, det er litt avhengig av hvordan det her ser ut. Det har vi ikke sjekket enda. Nei, men det ser jo ganske halvt. Så vi tar og knipser oss opp dit vi. Som vi kan se, så er det her basically et trapp. Så det er bare å være litt bakpå. Ja. Så går det her. Vi kan jo snakke om fysikken etterpå. Det der med god fart, jeg tror man kunne hoppe ganske langt. Det føles ganske sykt ut å komme inn og toppe. Hvordan synes du selv det gikk? Nei, jeg synes det gikk bra. Det var mye skummelere enn liksom når du først dropp, så var det ikke ekkelt. Når jeg ser nå, jeg trodde det var mye høyere opp enn jeg var. 7 pinner i hvert fall før jeg er på der alle vanligvis dropp. Hoppet jo 2 meter i hvert fall. Ja, vil se om jeg er fornøyd med det. Vanskelig å få på seg. Hjelp meg! Kass. Se opp mot bakken, Sigurd. Sigurd, dropp nå. What? Så sykt! Jeg var sjokka. Det bare stod så kult i denne plassen her. Nei, rått. Ok, jeg prøver noe sånn. Thank you.
Noen ganger.